Ja, nå står jeg her med riksveien. Ser nedover mot Øvre Granvin og Granvinsvatnet som ligger nede der. Og her skal jo den nye veien da komme inn på. Ser nå, da ser du en gravemaskiner der bak, den oransje. I den retningen der, og så går det inn i tunnelen borte der. Snurrer vi da oppover dalen. Der oppe i Skodda ligger skjervet. Bak der er en steintipp mellomlager. Da vil jeg tro at den tunnelen forbi Granvin, den skal sikkert gå inn her en eller annen plass, rett inn i der. Det kan ikke være noen annen plass.